Hei alle sammen. Det har kommet en helt ny rapport om 7. oktober, publisert i går 11. mai på 282 sider, som heter Silence No More, Sexual Terror Unveiled, The Untold Atrocities of October 7th and Against Hostages in Captivity. Og den er laget av The Civil Commission on October 7th Crimes by Hamas Against Women and Children. På norsk så blir da titelen på denne Ikke lenger taushet, seksuell terror avslørt, de ufortalte grusomhetene den 7. oktober mot gisler i fangenskap, laget av den sivile kommisjonen for 7. oktober-forbrytelsene begått av Hamas mot kvinner og barn. Det er grusom lesing, det er veldig grafisk, og det er helt forferdelig både å lese og høre, så du er herved advart, men grunnen til at jeg vil lese dette her og gå gjennom det er fordi vi lever nå i en tid hvor jeg ser mange stemmer som forsøker å formildne eller nedtone 7. oktober og kalle det nærmest en slags legitim kamp mot israelere. Og derfor så vil jeg lese opp hva som egentlig skjedde den 7. oktober med å lese et utdrag av dette her. Du ser det alt fra Cecilie Hellestveit, som nylig kalte 7. oktober en militær operasjon av Hamas. Jeg synes ikke det er noe spesielt militært med det, og ved å bruke sånne ord så nærmest legitimerer du hva som skjedde den dagen som noe legitimt militært. Og det er folk rundt omkring som nærmest tror at Hamas er en slags gutta på skauen organisasjon, en slags spydspiss for det palestinske folk, og at det er sånt som skjer bare når et folk blir undertrykt lenge nok. Det er jo et sånt narrativ man ser rundt omkring. Det er typisk en sånn vestlig naiv forståelse hvor man tror at Hamas er på en måte noen som utøver det palestinske folkets vilje, og at 7. oktober, ja, det er bare resultatet når noen blir undertrykt lenge nok. Og du har hele veien til terrorsympatisøren professor Bassam Hussein oppe ved NTNU, som vi nå har fått høre kalte 7. oktober for det vakreste som har skjedd i vårt århundre. Og jeg tenker at det er farlig retorikk, fordi hvis man begynner å betegne dette her som jeg nå skal lese som det vakreste som har skjedd i vårt århundre, ja, da vet ikke jeg hva vakkert er lenger. La oss se hva det var Bassam Hussein synes var så vakkert. Rapporten er altså på 282 sider, og jeg leser fra side 164. Det er en tematisk analyse der, og de har identifisert noen mønstre i hva som skjedde den 7. oktober. Den sivile kommisjonen for 7. oktober-forbrytelsene begått av Hamas mot kvinner og barn, en ideell og uavhengig organisasjon, ble opprettet for å dokumentere, undersøke og øke internasjonal bevissthet om krigsforbrytelser og kjønnsbasert vold begått av Hamas og deres samarbeidspartnere mot kvinner, barn og familier under deres brutale angrep på Israel 7. oktober og i fangenskap. Bevismaterialet som er gjennomgått av den sivile kommisjonen viser at seksuell og kjønnsbasert vold, såkalt SGBV, under angrepene 7. oktober og i fangenskap ikke var tilfeldig, men utgjorde en systematisk og iboende del av angrepene. På tvers av Nova Musikkfestivalen og omkringliggende veier, berørte lokalsamfunn, kibbutzer og andre, militærbaser og andre angrepssteder, ble kvinner, menn og barn utsatt for SGBV, ofte på slående like måter, inkludert voldtekt, gruppevoldtekt, seksuell tortur, lemlestelse, vanhelligelse av kropper, tvungen nakenhet, binding og fastholding, kjønnslemlestelse, brenning av kropper, inkludert brenning konsentrert i genital- og lyskeområdet, samt skuddskader og lemlestelse rettet mot kvinners ansikter og genitalområder. I flere dokumenterte tilfeller ble overgrepene ledsaget av offentlig fremvisning og fremføring av ofrene, samt opptak og spredning av bilder og videoer av gjerningspersonene på digitale plattformer. Kvinner og deres kropper ble behandlet av gjerningspersonene som trofeer og fremstilt som symboler på dominans og seier. Gjerningspersonene søkte å utøve terror gjennom iscenesettelse.
Disse forbrytelsene ble begått på måter som forsterket lidelsen som ble påført familier og lokalsamfunn, med skadevirkninger som fortsatte for gisler i fangenskap, og som ytterligere ble forsterket globalt gjennom gjerningspersonenes bevisste filming av angrepene. A. Operasjonsmønstre. Etter 2 år med vedvarende etterforskning gjennomført av den sivile kommisjonen, gjorde vår gjennomgang av bevismaterialet det mulig å identifisere 13 operasjonsmønstre som ser ut til å bevisst utnytte de særegne skadevirkningene ved av seksuell og kjønnsbasert vold, SGBV, i væpnet konflikt. Hvert av disse mønstrene ble dokumentert i flere lokalsamfunn og på tvers av flere geografiske områder, som angitt nedenfor. Selv om listen som presenteres er omfattende, er den ikke ment å være uttømmende. I tillegg går mange av sakene som er beskrevet i den geografiske delen ovenfor, og som det henvises til igjen i denne delen, på tvers av temaer, med flere temaer som springer ut av de samme faktiske omstendighetene. De identifiserte mønstrene peker alle på at SGBV var utbredt og systematisk, og ble påført med særlig brutalitet for å maksimere smerte, ydmykelse og lidelse hos ofrene. 1. Voldtekt, gruppevoldtekt og andre former for seksuelle overgrep. 2. Seksuell tortur, inkludert bevisst brenning og lemlestelse. 3. Bevisst skyting mot hode, ansikt og genitalområde. 4. Drap og henrettelser etter eller i sammenheng med SGBV. 5. Postmortal, seksuell mishandling, ydmykelse og vanhelligelse av kropper. 6. Tvungen nakenhet og eksponering. 7. Håndjern, binding og fastholding. 8. Offentlig fremvisning og fremføring av kvinner og barn. 9. Bortføring av mødre og barn. 10. SGBV påført i nærvær av eller i umiddelbar nærhet til familiemedlemmer. 11. Filming og digital spredning av SGBV, inkludert bruk av sosiale medier for å dokumentere, glorifisere og forsterke overgrepene. 12. Trusler om tvangsekteskap. 13. Voldtekt og andre former for seksuell vold mot gutter og menn. 1. Voldtekt, gruppevoldtekt og andre former for seksuelle overgrep. Den sivile kommisjonen har identifisert gjentatte tilfeller av voldtekt, gruppevoldtekt og andre former for seksuelle overgrep begått av Hamas og deres samarbeidspartnere mot kvinner, jenter og menn. Disse handlingene fant sted på flere angrepssteder, inkludert Nova festivalområde og omkringliggende områder, kibbutzer, militærbaser, mot gisler i fangenskap, samt i tilknytning til levninger funnet under forhold som indikerer seksuelle overgrep. Øyenvitner og personer som hørte hendelser mens de skjulte seg på ulike steder, rapporterte at de hørte eller så voldtekt eller gruppevoldtekt av kvinner under forhold preget av ekstrem vold, tvang og tortur, ofte ledsaget av andre former for fysisk mishandling, lemlestelse, brenning, knivstikking, ydmykelse eller degradering. I noen tilfeller observerte de også likene etter at ofrene ble funnet. Vitneskildringer inkluderer personer som hørte eller så kvinner bli voldtatt, hvoretter ofrene ble gjentatte ganger knivstukket, skutt i hodet eller på annen måte brutalt drept. Flere vitner beskrev at de hørte flere voldtekter skje samtidig, inkludert et vitne som hørte minst 3 voldtekter hvor gjerningspersonene lo, spøkte og sendte kvinnene videre mellom seg. Et vitne observerte en kvinne bli seksuelt overfalt og deretter halshugget. Et annet vitne så en kvinne bli dratt ut av en bil, presset mot en vegg, voldtatt gjentatte ganger og deretter knivstukket til døde mens overgriperne fortsatte å voldta henne etter hennes død. Ytterligere vitnesmål beskriver at en person hørte skrikene fra kvinner som ble voldtatt før hun selv ble tatt som gissel. En overlevende fra Nova-festivalen har offentlig uttalt og vitnet at han ble utsatt for gruppevoldtekt 7. oktober, mens andre overlevende har delt sine erfaringer med seksuell vold med traumespesialister og nødetater under streng konfidensialitet i medisinske eller terapeutiske settinger.
På militærbaser rapporterte vitner og ansatte ved likhus om tilfeller av voldtekt og seksuelle overgrep, og den sivile kommisjonen har arkivert visuelt materiale som indikerer seksuelle overgrep. Dette inkluderer vitnemål fra en person som hørte en voldtekt bli begått utenfor skjulestedet sitt, og senere observerte den nakne kroppen til en kvinnelig soldat. En annen offiser oppga at væpnede menn omringet henne og beordret henne til å kle av seg, før en høy lyd skremte dem og fikk dem til å forlate henne. I tillegg beskriver flere beretninger fra førstehjelpspersonell kvinnelige kropper med tegn på seksuelle overgrep. Kvinnelige lik ble funnet nakne eller delvis nakne, i noen tilfeller med aluminiumsbokser, granater, spiker, stumpe gjenstander, stenger, husholdningsredskaper og pigglignende instrumenter innført i genitalier og andre kroppsdeler, samt med flere skuddskader, kuttskader og målrettet brenning i genitalier, bryst eller ansikt. På tvers av angrepsstedene beskrev overlevende og førstehjelpspersonell også nakne eller delvis nakne kvinnelige kropper med bundne hender eller føtter og eller med spredte ben og eksponerte vaginaer. Noen av disse kroppene viste tydelige tegn på tortur, inkludert brenning og lemlestede genitalier, bryster og ansikter. Noen av de kvinnelige likene som ankom likhus hadde brudd i bekken og eller ben, blodig undertøy, skuddskader i genitalier og andre intime områder, samt andre tegn på vold mot mage eller lyske. Arkiverte videoer og fotografier tatt av førstehjelpspersonell underbygger disse beretningene. Kvinner og menn som har returnert fra fangenskap har også vitnet om at de ble utsatt for voldtekt, seksuell tortur og andre former for seksuelle overgrep under bortføringen og eller i fangenskap, samt at de var vitne til seksuelle overgrep begått mot andre gisler, inkludert familiemedlemmer. Vitnemålene beskriver gjennomgående seksuelle overgrep begått under våpentrussel eller andre former for trusler, overgrep av lang varighet, samt vedvarende seksuell mishandling over perioder på dager, uker, måneder og i et dokumentert tilfelle nær halvannet år. Gisler rapporterte at de ble tvunget til å utføre seksuelle handlinger, inkludert et kvinnelig gissel som vitnet om at hun ble seksuelt overfalt og tvunget til å utføre en seksuell handling på en av sine fangevoktere i fangenskap, samt kvinnelige gisler som ble overfalt flere ganger fra de første dagene i fangenskap. I et tilfelle rapporterte 2 gisler som var familiemedlemmer at de ble tvunget til å utføre seksuelle handlinger på hverandre i fangenskap, og også ble utsatt for seksuelle overgrep fra sine fangevoktere. Noen kvinnelige gisler opplevde seksuelle overgrep mens de var innlagt på sykehus i Gaza for behandling av skader påført under angrepene. Flere beretninger beskriver at fangevoktere gikk inn i bade- eller dusjområder og toaletter, hvor gisler rapporterte at de ble berørt på intime kroppsdeler, filmet, fikk klær trukket av eller på annen måte ble utsatt for seksuelle overgrep. Noen gisler oppga at de besvimte eller ble dopet eller sedert og senere våknet uten klær. Gisler beskrev også gjentatt seksuell berøring av mindreårige som var holdt i fangenskap sammen med søsken, inkludert en 16 år gammelt gissel som var sammen med sin yngre søster, og som rapporterte gjentatt seksuell berøring fra en av sine fangevoktere, inkludert forsøk på å bli med henne mens hun dusjet. Mannlige gisler har også beskrevet å bli utsatt for seksuelle overgrep i fangenskap, inkludert i dusjen, tvunget under trusler og mens de var nakne under våpentrussel. Et gissel beskrev et seksuelt overgrep der en fangevokter tvangsmessig gned sine genitalier mot offerets anus. En tidligere gissel beskrev å gjentatte ganger bli utsatt for tvungen nakenhet og seksuell ydmykelse mens han var i fangenskap sammen med andre mannlige gisler. Et annet gissel beskrev en hendelse der en fangevokter gikk inn i dusjen med ham, insisterte på å vaske kroppen hans og berørte ham mens han badet. Andre menn rapporterte også å bli utsatt for gjentatt seksuell ydmykelse og tvungen nakenhet. Vitnemål og intervjuer arkivert hos den sivile kommisjonen fra familiemedlemmer og medisinsk personell, inkludert psykiatere som har behandlet løslatte gisler, underbygger disse beretningene. Seksuell tortur, inkludert bevisst brenning og lemlestelse. Angrepene 7. oktober viste et gjennomgående mønster av seksualisert tortur som rammet kvinner, jenter og menn
på tvers av angrepssteder og i fangenskap. Selv om alle former for seksuell vold kan utgjøre seksuell tortur, understreker denne delen at den seksuelle volden som ble begått 7. oktober og i etterkant, ofte var ledsaget av alvorlige og ekstreme former for fysisk og psykisk smerte, inkludert lemlestelse og amputasjon av kroppsdeler, brenning, innføring av gjenstander i kvinners genitalier, samt gjentatt knivstikking og skyting av kvinner bevisst utført for å påføre ofrene maksimal smerte og lidelse. Basert på sine funn konkluderte kommisjonen med at dette mønsteret krever en egen vurdering. Øyenvitner beskriver gjennomgående at de så kvinner bli gjentatte ganger knivstukket eller skutt, halshugget eller på annen måte lemlestet, ofte mens de tryglet for sine liv, under og umiddelbart etter å ha blitt voldtatt. Personer som hørte hendelser, rapporterte gjentatte ganger at de hørte kvinner skrike mens de ble voldtatt eller utsatt for seksuell tortur, og beskrev lydene som uttrykk for vold av en særskilt intensitet og brutalitet, og som dypt traumatiserende. Noen rapporterte også gjentatte ganger at gjerningspersonene lo mens kvinnene skrek. Enkelte ofre ble utsatt for målrettet brenning og skader i genitalområdet eller ansiktet, og andre ble brent levende ved svært høye temperaturer, ofte ved bruk av brennbare akseleranter. Vitnemål fra førstehjelpspersonell dokumenterer også funn av kvinnelige ofre hvis kropper bar tydelige tegn på seksuell tortur. Kvinnelige kropper ble funnet nakne eller delvis avkledde med gjenstander inkludert improviserte skarpe objekter, spiker og husholdningsredskaper innført i genitalier og andre kroppsdeler. Andre førstehjelpsarbeidere og overlevende fant også kropper av kvinner som var delt i to, eller på annen måte grovt lemlestet. Bilder og videoer tatt i etterkant av angrepene og arkivert hos den sivile kommisjonen underbygger dette. Disse beretningene underbygges av visuelt materiale, inkludert bilder av en naken kvinnelig kropp med spiker i nedre del av magen og det som fremstår som en skarp gjenstand innført i lyskeområdet. Gjentatte beskrivelser omtaler kvinnelige lik som ankom identifikasjonssteder etter angrepene med tegn på seksuell tortur, inkludert kropper med presise brannskader eller målrettede skudd mot genitalområder eller bryster, kropper med kutt i genitalområdet, lemlestede genitalier, lemlestede ansikter, brukne knokler, kropper med tegn på vold mot mageområdet, brukne ben, samt kropper med brukket bekken. Mannlige ofre viste også tegn på seksuell tortur, inkludert lemlestelse av genitalier og målrettet brenning av genitalområder. Gisler som har returnert har gitt vitnesbyrd som avdekker et vedvarende mønster av seksualisert fysisk og psykisk tortur i fangenskap, hvor seksuell vold gjentatte ganger ble kombinert med langvarig mishandling, ydmykelse og tvang. Gisler rapporterer at de over lengre perioder ble utsatt for seksuelle overgrep av sine fangevoktere, inkludert å bli tvunget til å kle seg nakne, tvunget til å utføre seksuelle handlinger på sine fangevoktere, utsatt for seksuelle overgrep under våpentrussel, seksuell ydmykelse, bundet eller hengt opp ned, nakne og slått. Gisler rapporterer også at de gjennom hele fangenskapet ble forbudt å gråte eller lage lyder, og i noen tilfeller ble instruert til å smile og fremstå som glade, selv umiddelbart etter seksuelle overgrep. I et tilfelle måtte et gissel smile etter å ha blitt tvunget til å utføre en seksuell handling på sin fangevokter. I minst ett tilfelle ble familiemedlemmer tvunget til å utføre seksuelle handlinger på hverandre, og skal også ha fått genitaliene pisket av sine fangevoktere. I et annet tilfelle ble et mannlig gissel holdt nede under våpentrussel med en kniv mot halsen, mens fangevokteren gned sine genitalier mot offerets anus. 3. Bevisst skyting mot hode, ansikt og genitalområde. Under angrepene 7. oktober viser kommisjonens funn at gjerningspersonene systematisk rettet angrep mot kvinners hoder, ansikt og genitalområder. Gjentagelsen av slike skader på tvers av flere angrepssteder tyder på et bevisst mønster av overgrep. Konsentrasjonen av skade på disse områdene synes videre å reflektere et forsøk på å utslette kvinners personlighet og identitet.
Et vitne som deltok i identifiseringen av kvinnelige lik, uttalte i denne sammenheng at det virket som om lemlestelse av kvinners ansikter var et mål i drapene. Øyenvitner beskrev at de så kvinner bli skutt flere ganger i hodet av angriperne, eller så kropper med flere skuddskader i hodet, hvor flere vitner observerte mer enn ett offer drept på denne måten. I ett tilfelle så en førstehjelpsarbeider likene av 3 kvinner skutt i lysken, og ytterligere 2 kvinner med skuddskader i lysken og med klærne revet av. Et annet vitnesbyrd beskrev en naken og delt kvinnelig kropp med skuddskader i hodet. Andre vitner beskrev kropper med skader i lyskeområdet. Et vitne så den nakne kroppen til en kvinne med skuddskader i intimområdet. Arkivert visuelt materiale støtter disse beretningene, inkludert en video som viser den livløse, blodige kroppen til en kvinne i hennes hjem, hvor en gjerningsperson tramper på hodet hennes. I tillegg viser opptak fra overvåkningskamera under angrepene en kvinne som blir skutt i hodet på kloss hold mens hun kneler. Likene av flere kvinner, inkludert kvinnelige soldater som ble funnet av førstehjelpspersonell og senere undersøkt av likhuspersonell, hadde skuddskader i ansikt, hode, øyne og genitalområdet. Mannlige ofre ble også funnet med skuddskader i genitalområdet eller lysken. Ifølge rettsmedisinske eksperter som har gjennomgått materialet sammen med den sivile kommisjonen, tyder arten, fokuset og lokaliseringen av disse skadene i ansikt, nedre del av magen og lyskeområdet på nærskudd som var tilsiktede, ikke tilfeldige. I en av de mest belastende sakene dokumentert av kommisjonen fortalte en mor som ble tatt til fange sammen med sine barn, hvordan angriperne under bortføring fra hjemmet deres drepte hennes ektemann og kort tid etter skjøt hennes eldste datter i ansiktet etter at hun hadde besvimt. Familien fikk senere vite at gjerningspersonene hadde filmet og fotografert den eldste datterens kropp etter drapet ved bruk av mobiltelefonen til hennes yngre bror. Den overlevende yngre søsteren beskrev drapet og den påfølgende filmingen av kroppen i sitt vitnemål til kommisjonen, sitat. Fysisk var hun rett ved døren for å bli tatt med oss, og hun besvimte, og hun gjorde ikke motstand, og hun var ikke i veien for dem, og likevel valgte de å drepe henne og myrde henne, og ikke bare drepe, de skjøt henne i ansiktet. Det er noe med det å bli skutt i ansiktet som ikke slipper tak i meg, og også en kvinne. Hun var vakker, søsteren min var så vakker, og i ansiktet. Det er noe som er veldig vanskelig, og de visste hvorfor de gjorde det. De gjorde det med vilje, så det er denne ondskapen i iscenesettelsen som, se, vi skjøt henne i ansiktet, vi vansiret henne, en vakker kvinne. Det er ikke bare å skyte, det er å deformere, sitat slutt. Bilder og fotografier arkivert og gjennomgått av den sivile kommisjonen bekrefter dette mønstret og viser kropper av kvinner med skuddskader i hodet og eller genitalområdet. Så det er dette professor Bassam Hussein kaller det vakreste som har skjedd i vårt århundre.